Velkommen til en ny episode av Mindbody-podden. I dag skal det handle om utmattelse. Langvarig utmattelse nemlig en av hovedårsakene til økningen i sykefraværet i Norge. Diagnoser som slapphet og tretthet har økt kraftig de siste årene. Men hva egentlig denne slitenheten? Og stemmer det at man kan tenke seg frisk fra utbrenthet, long covid eller kronisk utmattelse? Det skal dere få høre nærmere om i denne episoden. Med meg i studio så har jeg Maria Pedersen, som overlege ved barneavdelingen på Rikshospitalet og postdoktor ved Universitetet i Oslo, og Liv Landmark, som doktorgradsstipendiat og tidligere pasient. Mitt navn Silje Endresen Reme, fremdeles professor i helsepsykologi på Universitetet i Oslo og psykologspesialist på Oslo Universitetssykehus, og i dag har jeg fått æren av å være programleder for Mindbody-podden. Aller først i dag så skal vi få et lite innblikk i hvordan det kan oppleves å være pasient med alvorlig utmattelse. Live vil starte med å lese et lite utdrag fra hennes bok, da hun var på det sykeste. Jeg har ligget i sengen i mer eller mindre 3 år. Det 3 sommerferier, 3 høster, 3 vintre, 3 vårer. Det så mange måneder at jeg ikke orker å telle. Det gjør meg bare så utrolig trist. Det skal bli godt å dø. Godt for meg, men bra for Mikkel, mannen min også. Han fortjener en ny kone nå. Det umenneskelig å komme hjem til en partner som konsekvent ligger i sengen bak en lukket soveromsdør. En som rapporterer om håp og helvete, med kun timers mellomrom. Måned etter måned, år etter år. Stakkars barna mine. Skjønne, gode, fantastiske Sjur og Endre. Sjur blitt 10 år nå, Endre 9. Jeg har vært syk siden Endre hadde sin første skoledag. Guttene trenger en mamma. Det trenger ikke være en supermamma. Det trenger ikke være en lykkelig hjemmebakende 50-tallsmor, bare en helt vanlig mamma. En som kan lage frokost til dem. Hjelpe dem med lekser. Høre på historien deres ved middagsbordet. Være med dem på fotballtrening. Juleavslutning. Skolestart. Snakke og lytte. Smile og le. En mamma. Jeg ikke en sånn mamma lenger, jeg ligger bare helt stille i sengen. Gardinen trukket for, dynen dobbel. Jeg har så regel øyemaske og ørepropper. Jeg tåler hverken lys eller lyd. Jeg orker ikke de glade barnestemmene til Sjur og Endre. Nå hører jeg at en av guttene ferdig på badet på kvelden, og på vei for å si god natt til meg. Det tasser i nakne føtter over stuegulvet, og jeg hører parketten knirke. Han senker stemmen i det han nærmer seg. Hvisker. Lydløst går håndtaket ned, mens han lister seg inn. Det Endre. Han kryper forsiktig opp i sengen, smyger seg inn under dynen min, før han legger armen over brystet mitt, hånden rundt nakken, hodet helt inntil mitt. Gjett hvor glad jeg i deg, hvisker han. Jeg løfter på øyemasken og kysser ham på kinnet. Herfra til månen, hvisker jeg tilbake. Nei, mamma, herfra til månen og tilbake igjen, svarer han. Det de samme ordene kveld etter kveld, og jeg elsker dem. Jeg kommer til å dø. Det finnes ingen annen utvei, og nå det greit. Jeg har ikke mer å gi. Legene gir meg ikke noe håp. De har ikke noe medisin. De sier, det kan brenne ut. En dag, kanskje. Brenne ut? Hva betyr egentlig det? Takk for det, Live. Det var sterkt å høre hvor mørkt det var på det verste. Og hvor fortvilet situasjonen mange lever i. Maria, dette beskrivelser du kjenner igjen fra ditt arbeid med dine pasienter? Ja, absolutt. Altså, jeg jobber jo med barn og unge, og heldigvis det ikke så mange som så hardt rammet som det hun Live var. Og jeg må bare si det veldig, veldig sterkt å få innblikk i livet, så takk for det. Men absolutt, det lidelsestrykket denne pasientgruppa har det virkelig massivt, og de får alt for dårlig hjelp i det offentlige helsevesenet, må bare si det. Så de står i en veldig fortvilet situasjon, mye overlatt til seg selv, og ja, det ganske håpløst til tider for dem. Men Maria, vi må ta et lite steg tilbake og se litt nærmere på disse fenomenene. Altså, vi snakker om trøtt, vi bruker ordet sliten, utmattet, fatigue. Kan du hjelpe oss å forklare disse fenomenene, og ikke minst si noe om hvorfor vi som mennesker opplever disse?
Ja, jeg kan prøve. Vi har, kjært barn har mange navn, kan man kanskje si. Og for pasienter så vil det kanskje oppleves forskjellig, det å ha fatigue, eller være utmattet, eller være sliten, men vi har ikke gode definisjoner på hvert enkelt begrep. Det å være sliten, det å føle seg sliten, tror jeg vi alle sammen har gjort. Det å føle at man ikke har noe energi. Og det er egentlig veldig bra. Altså det å ha et symptom, slitenhet som symptom er veldig bra. Alle symptomer er jo ment å beskytte oss. Det høres kanskje rart ut, men det er ment å gi oss en beskjed. For eksempel hvis du blir syk og føler deg sliten, da kjenner man at man har ikke like mye energi som tidligere. Så er det kjempebra. Det er hjernen som prøver å beskytte kroppen, si fra at hei, her er det noe som foregår. Så det er faktisk noe hjernen produserer i det den får vite at den har en infeksjon i kroppen. Men så kan det være sånn at symptomet blir et problem i seg selv. Vi vet at ved akutte symptomer så henger det ganske bra sammen med at det faktisk er det vi kan kalle et vevskorrelat, at det er noe gærent i kroppen vår. Men når det blir langvarig, så ser vi at den korrelasjonen, den sammenhengen, den forsvinner mer og mer. Og at det kanskje bare blir symptomet i seg selv som blir et problem. Veldig bra. Og Live, du var jo pasient, som vi hørte, og så ble du frisk, og så har du i mange år hjulpet andre til å bli frisk, gjennom å undervise om sammenhenger mellom hode og kropp. Og så er du nå forsker, og du har også vært opptatt av disse ulike begrepene, og hva de representerer, og hvordan de kan defineres. Kan du si litt om det? Altså jeg synes jo at det har vært interessant å finne ut hva er det når folk sier at de er slitne, fordi man har veldig behov for å si at det er noe annet enn å være trøtt, eller det er noe annet enn å være sliten etter at du har vært på trening. Den slitenheten som de da helst vil at skal kalles utmattelse, eller kanskje enda mer bruke ordet fatigue, som om det er en helt annen ting. Og når jeg da skal sitte som forsker og prøve å finne ut hva er egentlig dette, så oppdaget jeg, til det som var en overraskelse for meg, at det finnes ingen klar definisjon på hva er egentlig fatigue eller utmattelse og så videre. Hvis du skal sammenligne med et sammenlignbart fenomen da, som smerte, så er det jo en veldig klar definisjon at det er en sanseopplevelse som er knyttet til enten en faktisk skade i kroppen eller en potensiell skade i kroppen. Mens på fatigue så er det ikke det. Og når jeg ser hva det står i litteraturen, så finnes det altså 27 forskjellige definisjoner på fatigue, så vi er jo ikke engang enige om hva vi snakker om. Og noen sier, ja, men dette er en fysisk slitenhet, eller er det en mental slitenhet, eller er det at du ikke klarer å tenke, eller er det motivasjonen din? De fleste har sikkert kjent på at man kan være sliten for sliten til å ta oppvasken, men du er ikke for sliten til å gå ut og gjøre noe gøy, som er en motivasjonsslitenhet. Så det synes jeg var overraskende, at vi snakker så mye om noe, uten at vi egentlig har blitt enige om hva er det vi snakker om. Og hvis vi tar det litt videre til de langvarige utmattelsestilstandene, som jo er tema for denne podcasten, Maria, så har vi jo kanskje litt bedre definisjoner av de ulike tilstandene, eller? Altså de fleste utmattelsestilstander eller syndromdiagnosene har kommet til med at vi bare har blitt enige, eller spesialister på feltet har satt seg ned, og hva tenker vi at skal inkluderes av symptomer her. Og altså hvor godt definert det er. Man prøver så godt man kan å definere. Du skal ha de og de symptomene, og det skal være så og så mye funksjonsfall, og så oppfyller du da syndromkriterier. Men hvis du skal virkelig gå inn igjen, sånn som Live snakker om i forskning, hvis man skal gå inn og se hvordan er det du faktisk skal se når du har nok av et symptom, hva er det ille nok, og hva skal være deler av det symptomet, så blir det ganske vanskelig, så er det ikke så klart. Og så er det også det med at vi har forskjellige typer diagnoser som overlapper veldig. Så noen vil kanskje for eksempel si at ja, jeg har det som er kjent på folkemunne som long covid, senfølge etter covid, som overlapper ganske mye med kronisk utmattelsessyndrom, som overlapper ganske mye med irritabelt tarmsyndrom, at du har mange av de her syndromdiagnosene som overlapper sånn, når du ser på hvordan symptomer pasientene klager med. Interessant, og det vet jeg jo at du også forsker på nå, Live. Overlappet og sammenhengen mellom disse ulike
plagene og syndromene. Kan du si litt om det? Ja, jeg leste akkurat en 25 år gammel artikkel som var publisert i The Lancet, hvor de kalte disse syndromene for en artefakt i medisinske spesialiteter. Og det som jo vil skje når man kommer som pasient, som også jeg gjorde, så vil man jo løfte fram et eller annet symptom som mest plagsomt. Og hvis du da har vondt i magen, så vil du kanskje bli sendt videre til en gastro. Verker du i kroppen, så blir du kanskje sendt videre til en revmatolog, eller du sliten etter en infeksjon, så vil du kanskje bli sendt videre til infeksjonsmedisinerne. Og de jo trent opp i sine spesialiteter til å finne spesifikke sykdommer innenfor deres felt, men de jo ikke trent opp til hva de skal si når de ikke finner sykdommer, men pasientene har symptomer. Og da ser det ut som de har innenfor hver sin spesialitet laget hvert sitt sånn type syndromdiagnose for subjektivt rapporterte symptomer. Hvorav gastro har irritabel tarm, infeksjon har postviral utmattelse, revmatologene har fibromyalgi. Og der har de også vært inne og sett på disse har pasientene forskjellige symptomer. De har jo ikke det. Så de har de samme, alle slitne, alle sover dårlig, alle har vondt i magen, men i mer eller mindre grad. Men problemet med å få disse syndromdiagnosene at vi får en følelse av at vi har fått en ting. At du har fått påvist noe når du har fått en sånn diagnose, men det har du ikke. Og du møter jo mange av disse, særlig barn og unge da, Maria, i jobben din på barneavdelingen på Rikshospitalet. Stemmer dette med din opplevelse sånn fra klinikk? Ja, absolutt. Altså, vi må se litt på hvordan også helsevesenet bygd opp, tror jeg, for å forstå hvorfor har vi endt opp der vi i dag. At pasienter kommer inn, blir henvist, eller kommer til lege med et symptom, og så skal legen finne diagnosen som gir symptomet. Så vi utreder dem for å klare å finne en diagnose, og så målet at vi skal kunne gi korrekt behandling til den diagnosen, og som vil gjøre at symptomene blir mindre. Det som problemet med de her syndromdiagnosene med mye symptomer, der har vi har ingen sånn konkret vevskorrelatdiagnose som vi vant med i helsevesenet. Kan ikke gi en medisin eller en operasjon som vil fikse det som problemet i vevet i kroppen. Og da faller de veldig mellom to stoler, for det somatiske helsevesenet vant med den metodikken. Vi kan gi en medisin, vi kan gjøre en operasjon, og de har heller ikke det vi vil oppfatte som psykiatriske diagnoser eller sykdommer. Kanskje de noe mer engstelige, kanskje de noe mer deppa, men de har ikke en diagnose på angst eller depresjon, eller vil heller da ikke få hjelp der. Og du, vil jeg anta, ser kanskje noen av de som mest alvorlig rammet, som kommer til dere, og som da ikke fungerer på skole og i hverdagen. Og vi har jo sett en ganske sånn stor økning i sykefravær knyttet til plager som slitenhet og utmattelse. Hva det som gjør at noen får denne langvarige utmattelsen? For du sa jo at det jo nødvendige reaksjoner som vi trenger for å overleve og manøvrere i verden. Hva det som gjør at det for noen blir så langvarig og hemmende? Altså, da jeg tok min doktorgrad, så jeg på hva var det som var karakteristisk for de ungdommene som ble langvarig utmattet etter de fikk kyssesyken, altså Epstein-Barr-virusinfeksjon. Og vi så veldig nøye på det immunologiske systemet, altså immunsystemet som møter viruset, altså hvordan kroppen møter viruset rent immunologisk, og vi så på de forskjellige virustypene. Vi klarte ikke å finne noe helt tydelig svar der, men vi så at for eksempel når du fikk den akutte infeksjonen, hvor mye engstelig du var da, hadde mye å si. Det hadde også noe å si hvor mye fysisk aktivitet du var. Var du mer fysisk aktiv, så var det bra. Da var det færre som ble sliten. Det hadde også noe å si faktisk hvor flink du var til å lære. Da du var akutt syk, hvor flink du var til å lære, hadde noe å si. Hvis du var god til å lære, så hadde du mer risiko for å bli langvarig utmattet. Og det høres helt spesielt ut. Men når man dykker dypt inn i å forstå hva egentlig symptomer og utmattelse, så må man begynne å forstå hjernen på hvordan det hjernen fungerer. Og det å forstå symptompersepsjon mer, altså hvordan oppfatter vi verden rundt oss, og også da symptomer. Og da henger det mer på greip at hvis du er god til å lære, så kan en symptomalarm lettere henge seg opp
rett og slett hjernen lærer seg, hvis man kan si det, symptomet, at det blir lettere aktivert, og man kan lettere bli plaget langvarig av det. Live, du har jo erfaring også som pasient. Stemmer på en måte samsvarer dette noe med din opplevelse fra da du var syk? Ja, vel det korte svaret. Men hvis vi setter inn i en sånn læringsramme, så passer det jo godt med det som kalles for betinging, at du får en lært respons. Og da, jeg vet ikke om lytterne her kanskje er godt kjent med betinget respons, men man vet jo, hvis jeg bare tar en recap på det, så vil kanskje de fleste huske Pavlov, og at Pavlov hadde noen hunder, og at hver gang de hundene skulle få mat, så begynte de å sikle. Og det ble han nysgjerrig på. Etter hvert så begynte han å ringe med en bjelle hver gang de skulle få mat. Og så begynte hundene å sikle selv om det hverken var mat å se eller lukte. Og senere er jo denne teorien eller forståelsen overført også til mennesker. Og det kan jo samsvare med for eksempel hvis du tar en kreftpasient som er ferdig behandlet, men har fått cellegift og vært kvalm av det, er helt frisk, kommer og besøker en venn på sykehuset, og får da, uten å legge merke til det, kjenne lukten av cellegift, og vil jo da plutselig bli veldig kvalm eller kaste opp. Og det er ikke fordi det var et psykisk problem eller at den personen var veldig bekymret, men det kan ha vært bare en innlært respons. Og det kan samsvare med sånn som jeg opplevde i min situasjon, at jeg lærte både gjennom erfaring at hver gang jeg gjorde noe, så ble jeg dårlig. Samtidig så fikk jeg på en måte en slags bekreftelse på det, både via pasientforeninger, men også av leger og andre som forsøkte å hjelpe meg, at det var veldig viktig at jeg må ikke gjøre for mye, fordi alt mulig rart kunne trigge symptom, og det samsvarte med erfaringen min fra før. Jeg opplevde å bli dårlig hver gang jeg gjorde for mye, men jeg følte også at jeg ble litt lært opp til det, fordi da begynner du også å bli på en måte redd for å få symptom når du har gjort noe, uten at du egentlig legger merke til at du blir redd for det. Du gjør en ting, håper det går bra, men hjernen vil i hvert fall være litt redd og lure på, gikk det galt nå? Så det er en forklaringsmodell som jeg synes samsvarer godt med både min egen erfaring, men også med mennesker jeg har møtt de siste 16 årene når jeg har jobbet med dette. Ja, og den trofaste lytteren vil kanskje huske at vi har hatt oppe disse eksemplene litt før, med matforgiftning for eksempel, som også er en betinget respons, hvor man har assosiert en aversiv reaksjon, altså kvalme med en spesiell matvare, og så har blitt veldig syk, og så kan man da i etterkant få samme type reaksjoner bare ved lukten eller syn av den samme matvaren, som jo er en ren læringsrespons. Er dette noe som du snakker med pasienter også om, Maria? Ja, absolutt. Altså for å komme seg ut av en sånn syndromdiagnose eller tilstand, så er det så kontraintuitivt de grepene du må ta for å komme det. Altså, for å få nye erfaringer, det jeg jobber mye med pasienter med, er at de skal få oppleve å få nye erfaringer. Klare å gjøre ting uten å få erfaringer av å bli dårlig. Altså hvis man skal komme seg ut av aversjon mot en matforgiftning, så er man nødt til å eksponere seg noe for den matvaren i fine omstendigheter, sånn at hvis du har blitt matforgiftet pølse, ikke stappe i deg pølse første gang du skal prøve, men ta det kanskje litt gradvis, kanskje i hyggelige omstendigheter. Og da er jeg nødt til å snakke med pasientene om hvordan hjernen fungerer, hvordan kan vi forstå det her, og hvorfor er det lurt å ha en strategi som er litt kontraintuitiv. Fordi at det gir egentlig ikke mening sånn av seg selv. Og pasienter kommer jo ofte, og de har jo prøvd, det er ingen som ønsker å være i den situasjonen. De har prøvd alt mulig. Og da å få dem til å få håpet tilbake og sånn, så det er viktig med forståelse. Og nå beveger vi oss jo kanskje litt over i behandlingsfaktoren her da, og hvordan vi skal møte dette. Men først og fremst, hvem er det vi snakker om her? For vi har jo ulike diagnoser, vi har ulike navn. Vi har long covid, vi har ME, vi har utbrenthet, vi har kreftrelatert fatigue. Vi har alle disse ulike navn eller begrepene og diagnosene. Snakker vi om alle disse, eller snakker vi om noen av de når vi snakker om behandling? Det er et godt spørsmål, og her som forsker så må man trå forsiktig og si hva er det vi egentlig kan si at vi helt sikkert vet, og hva. Men det vi ser er at det her er så overlappende tilstander at jeg tror egentlig, hvis du skal spørre hva jeg personlig mener, så tror jeg ikke at det gir mening at det er helt forskjellige diagnoser.
Kroppen vår fantastisk, hjernen vår fantastisk, men den har også en litt sånn unison måte å reagere på ting på. Så jeg tror at vi vil finne, hvis vi skal se fremover i fremtiden, så vil vi finne at det de samme prosessene, veldig mange av de samme prosessene i alle de her diagnosene som skjer. Og hvis du ser på hvordan behandling som har effekt på tvers av de her diagnosene, så ser du også at det lignende behandling. Jeg vil gjerne si noe. Ja, vær så god, Live. Og det jo at vi som pasienter, vi vet jo ikke så mye om helse i det vi kommer i denne type situasjon. Og da vil vi kanskje ikke ha tenkt over om det noe forskjell på det å få påvist en kreftsykdom, eller det å få en fibromyalgi eller en ME eller en long covid-diagnose. For vi opplever, har du fått en diagnose, det jo en ganske ekte ting. Mens det å endre forståelsen fra å tenke at en diagnose en merkelapp, det ikke noe du har fått påvist, det ikke nødvendigvis en feil, det en såkalt forklaringsmodell, og du vil gjerne ha den forklaringen fordi den kanskje samsvarer med hvordan du opplever det. Mens det å tro da at man har fått noe på samme måte som du har fått en covid-infeksjon eller fått en kreftsykdom, så jo disse merkelappene, enten du kaller det ME eller kronisk utmattelse, fibromyalgi og så videre, alle disse jo veldig usikre, fordi de satt basert på hva du har fortalt til legen, og hva legen egentlig har av preferanse for å sette disse merkelappene. Så hvis man først har fått en sånn diagnose, så tenker jeg at fint, det kan være at denne diagnosen passer for deg akkurat nå, men har du hatt den en stund, for eksempel du har hatt denne diagnosen et år, da det kanskje tid for å søke hjelp for å se, kanskje det andre ting, kanskje har du fått andre sykdommer, kanskje har du andre problemer, hva som gjør at ikke dette går over hos deg. Nettopp, så det ikke sikkert at diagnosen hjelper så veldig langt på vei da. Kanskje det mer hensiktsmessig å se på faktisk symptomene og plagene, Maria? Ja, jeg helt enig. Jeg pleier å ta opp det her med diagnosen med alle mine pasienter. For noen så det veldig viktig å få en konkret diagnose, og for andre så forstår de mer prinsippene, og at det ikke blir så farlig med den diagnosen. Det som jeg tror også at her må vi se litt mer på hvordan samfunnet fungerer, og det mange sier at ting blir lettere hvis de har en konkret diagnose. Det noen diagnoser som lettere gir dem tilgang på enten økonomisk støtte via Nav, eller hjelp hvis de på skolen. Ja, for de strukturelle faktorene jo også viktige her, at for å få tilgang til både behandling og andre rettigheter og ytelser fra Nav for eksempel, så trenger man en diagnose. Så det kan være gode grunner med det perspektivet i bakgrunnen også. Hvis vi beveger oss over litt til teorier og måter å forstå hjernen på, Maria, hvordan finnes det noe på en måte samlende rammeverk for å forstå alle disse ulike plagene? Altså det man nok veldig enig om at symptomer generelt en hjernefunksjon. Vi kan ikke oppleve symptomer med mindre vi har aktivitet i symptomnettverk, kan man kalle det, eller altså områder som assosiert med å oppleve symptomer. Så det man jevnt over enig i. Og det man begynner å bli ganske så enig i, det her med at hjernen vår fungerer på en prediktiv måte. Det kan være litt vanskelig å forstå. Vi har tidligere før tenkte man at hjernen vår var nesten som et speil som satt i hodet vårt og bare reflekterte, var helt avhengig av stimuli utenfra og reflekterte det for at vi skulle oppfatte verden. Men det vi har sett, nevrovitenskapen har kommet mer og mer frem til at det ikke sånn hjernen vår fungerer. Det ekstremt lite energieffektivt å ha en sånn hjerne, og vår hjerne klarer veldig mye avansert. Og det gjør den takket være at den kan lære seg ting. Og det vil si at våre erfaringer blir faktisk fanget opp i hjernen og skaper grunnlaget for det prediksjoner. Hva det vi forventer at skal skje? Så den prediktive hjernen noe man snakker om. Hjernen en spåmaskin. Den fungerer litt som yr. Den har tilgang på den informasjonen den har, det vil si det du har opplevd. Og når du skal gjøre noe, så vil den jo gå og sjekke i arkivet. Hva skjer vanligvis her? Og hvis du for eksempel ble sliten av å gå den turen, og du har lyst til å gå den turen, du kjempepositiv, du veldig motivert, hjernen vil allikevel forvente at du blir sliten etterpå, eller får hodepine, eller kvalm, eller hva det nå og jeg lover deg, du får som bestilt.
Og da er vi kanskje inne i de betingede responser vi snakket om i sted også, for det er jo også forventningsbasert, er det ikke det? Jo, det er jo, men de forventningene våre er jo, for det er jo, hvis du spør meg, Live, forventet du å bli syk når du hadde gått en tur, eller bli sliten, så vil jeg si nei, jeg trodde at dette skulle gå kjempebra, jeg gledet meg over turen og så videre, men hjernen vil jo selvfølgelig tenke, eller vil jo ha en forventning om at dette kommer til å skje, basert på forrige erfaring. For hjernen lærer jo bare allerede av en erfaring. Men den trenger en ny for å oppdatere dette. Men her handler det også om, jeg var jo ikke bevisst på at jeg trodde at jeg kom til å bli sliten. Jeg håpet at det gikk fint, jeg. Og jeg tok sjansen og satset på det, gikk og gjorde det jeg hadde lyst til. Ja. Så disse forventningene kan også være ubevisste, da? Det er det du egentlig sier? Jeg tenker at de er veldig ubevisste, og i min rekonvalesens så opplevde jeg at jeg lærte å skru de av. Jeg lærte å endre, at jeg lærte å bli bevisst på at jeg forventet å bli dårlig, og lærte å erstatte denne forventningen om å få symptomer, og dermed så fikk jeg jo ikke noe heller. Eller at jeg begynte selvfølgelig også, når jeg kjente noe, så begynte jeg å årsaksforklare det. Og hvis jeg da var sikker på at det er fordi jeg har gjort for mye, som er det jeg har lært av leger, så vil jo det være det symptomene jeg opplever som en slags straff. Så hvis du hører eller leser om pasienter som beskriver disse symptomene, så vil de ofte si at de fikk de fordi de hadde gjort for mye. Mens jeg mener at det at ting oppstår i samtidighet er ikke det samme som at det er en sammenheng, og at de kanskje ikke er så bevisst på de forventningene. Men det kan man få hjelp til å lære. Ja, Maria, kan man det? Jeg vil gjerne skyte inn noe her, for når man snakker om forventninger, så hører folk tenke at det er en kognitivt bevisst ting man gjør. Men i kroppen vår, altså hjernen vår styrer jo blodtrykket vårt, hvor mye vi puster, hvordan immunrespons vi skal ha, ut ifra en forventning også. Ikke en bevisst forventning, det er rett og slett en hjernefunksjon. Så vi må skille, og jeg vet ikke hvordan vi skal kunne klare å forklare det tydelig, at forventning det er ikke en kognitiv bevisst handling. Også som Live snakker om at hun klarte å endre de her forventningene. Ja, vi kan gjøre noe med å endre måten vi forstår noe på. Vi kan endre noe med tankene våre, men det er ikke sånn at du kan bare sitte på en stol og tenke deg frisk. Det er veldig viktig med de her faktiske erfaringene, virker det som. Så hvis vi går litt nærmere inn på hva forskningen har vist så langt kan hjelpe disse ulike utmattelsestilstandene, hvor står vi nå i feltet, Maria? Nei, altså det som er gjort ganske mye på er jo en terapiform med kognitiv atferdsterapi, der man jobber med å jobbe med tankesettet sitt, der man i møte med nye utfordringer. Og sånn kan man skape nye erfaringer. Og det er den terapiformen som er gjort mest forskning på. Og så synes jeg at i senere år så har det kommet ganske mye sånn spennende andre mind-body terapiformer, som kanskje har enda mer effekt, skal vi tro forskningsresultatene. Og det er veldig, veldig spennende. Jeg må bare, for å være litt nerd og gå i detaljene på en ting, så synes jeg det er veldig viktig, det forklarer prinsippet her. En studie som vi snakket veldig mye om er PACE-studien, en studie som ble gjort på CFS-ME-pasienter i Storbritannia, der de hadde 4 forskjellige armer. De hadde en arm, altså armer betyr 4 forskjellige behandlingsgrupper for pasientene. Den ene armen så fikk de gradert treningsterapi, arm nummer 2 så fikk de kognitiv atferdsterapi, tredje arm gjorde pacing, altså bare kjente etter hvor mye energi de hadde, og gjorde litt mindre enn så mye energi de hadde, og den tredje ble fulgt av lege. Og hvis du ser de 2 som hadde mest effekt, det var gradert treningsterapi og kognitiv atferdsterapi. De hadde like god effekt. Og hvis du går inn og ser hvor mye endret ble den her frykten for aktivitet i de 2 gruppene, så ser man at de som faktisk bare gjorde trening ut fra et sånn gradert treningsterapi, de hadde større effekt på denne frykten mot aktivitet enn de hadde i den kognitive atferdsterapien, der de kognitivt jobbet med å endre denne frykten. Jeg synes at det understreker hvor viktig denne endret erfaringen er. Men det vil jo hjelpe også å få en endret forklaringsmodell, for det var også noe som gjorde at i hvert fall jeg turte å begynne å gjøre aktivitet, og det var ikke det at jeg ikke hadde gjort aktivitet før, men jeg hadde gjort aktivitet
og erfarte at jeg fikk symptomer av det, men ved å endre forklaringsmodellen, ved å slutte å tro at jeg har en mystisk sykdom som det ikke finnes noe kur for, og at problemet er fra halsen og ned, så begynte jeg å tro at det er signalfeil fra hjernen, og da var det mye lettere å riste det av seg, selv om jeg da i prosessen underveis både hadde tilbakefall og mistet troa på at det var dette det handlet om og så videre. Så jeg tenker at at når man får en sånn diagnose, så innebærer det å få en merkelapp innebærer også en forklaringsmodell. Og den diagnosen jeg fikk, postviral utmattelse den gangen, var ganske sånn mystisk og finnes ikke noe behandling, som er en helt annen forklaringsmodell enn å tenke at det er hjernen din som har hengt seg opp. Og jeg er helt enig i at det er veldig ubevisste prosesser, litt som kreftpasienten som kastet opp på sykehus. Du tenker jo ikke at du planlegger ikke å kaste opp, ikke sant? Det er ikke noe du kan styre på den måten, men i det du blir bevisst på det, at du begynner å kjenne noe, nå tror jeg at jeg blir kvalm og dårlig, da kan du skru av. Ja, og den episoden du refererer til var jo noe som har vært nevnt her også tidligere med pasienter som blant annet jeg har hatt, som har fått en lært assosiasjon da, mellom Radiumhospitalet og oppkast, fordi at de har fått veldig, veldig sterke kreftbehandling. Ja. Og bare ved synet av Radiumhospitalet kan få kvalme og brekninger. Men da kommer jo den kroppslige reaksjonen kommer før de rekker å tenke over det. Så det er ikke en tankefeil eller noe psykisk, hvis man skal si det sånn, men responsen på hva du kjenner vil jo igjen kunne påvirke opplevelsen. Nettopp. Maria? Jeg vil bare ta tak i det du sa med endret narrativ, for nå er det endelig kommet en studie på de aller sykeste CFSM-pasientene, der de har gjort kvalitative intervjuer, der de har funnet at det som fikk dem til å gå fra å ligge i mørke rom til å starte på veien til å bli frisk, det var det med endret narrativ. Altså endret forståelse av sykdommen. Så det er kjempeviktig, det Live forteller om der. Absolutt. Og Live, du har jo også, som jeg nevnte innledningsvis, du har jobbet med å hjelpe andre gjennom å holde kurs, hvor du forklarer noe om denne sammenhengen og forklaringsmodellen. Hvor lang tid tok det før du ble frisk? For vi hører jo historier om liksom frisk på 3 dager, reiste seg fra senga. Det høres jo for godt ut til å være sant, men hvordan kan du si noe om tidsperspektivet her? Ja, det 4 timer, men det høres jo ikke sant ut. Men det var sånn det opplevdes. Og det er jo tilbake til det med forklaringsmodell. Fordi jeg kommer jo inn i en situasjon hvor jeg har min virkelighet er at jeg er veldig, veldig syk. Og det som jeg leste fra boka mi, det er sånn jeg har det på denne tiden. Så men samtidig så var jeg jo åpen for å endre hva jeg tenker om problemene mine, hvis det er det som skal til for å bli frisk. Så det som skjedde der egentlig er at jeg har fått en diagnose, så jeg ser på meg selv som veldig syk. Jeg er i en sykerolle. I det jeg kommer inn og får en annen forklaringsmodell på plagene mine, så slutter jeg å tenke at da er jeg jo ikke syk da. Da har jeg jo ikke en sykdom. Så jeg erklærer meg jo frisk etter de 4 timene. Men det betyr jo altså ikke at symptomene var borte, at jeg kunne gjøre alt som før, og at alt var normalt. Men jeg brukte heller ikke mer enn kanskje et par måneder, og jeg var syk og ute av arbeidslivet i 5 år. Jeg brukte ikke mer enn et par måneder før jeg hadde sånn noenlunde samme funksjon. Og dermed ikke lenger var styrt av symptomene mine. Men så brukte jeg jo nesten et år før jeg var tilbake i arbeid. Jeg hadde mye annet jeg hadde mistet på veien. Samvær med barn og familie og så videre. Men ja, og i tillegg så har jeg jo jobbet med en del mennesker som har hatt, hva skal man si, lavt funksjonsnivå. Som har ligget i mørke rom i bleier, sondernært i årevis. Og de har jo stått opp på 3 dager, men det betyr altså ikke at noen faker, eller at de ikke har hatt det ekte dårlig og så videre. Men hjernen deres får plutselig en ny informasjon, og så er det hjernen deres som begynner å gjøre andre ting. Og når vi har sett dette på videoer og så videre, fordi det høres jo ikke sant ut. Men heldigvis så har jeg det på video, folk som kommer til meg på båre og ambulanse, og ikke kan de røre på seg. Og så filmer vi det, og så kan vi se at de endrer seg i ansiktet, de blir klarere i blikket, de får tilbake farge i kinna. Og dette kan man jo ikke bare forklare med sånn som jeg har trodd, og stressteori, men at sånn som det ser ut, så at det ser ut til å være med forklaringsmodellen vi kan bruke i dag, med at det er endringer i nettverket i hjernen. Så du har noen nettverk som står og produserer den type symptom, og så kan du få aktivert andre nettverk, og da får du en demping i det, og så begynner man å ha det bedre, og så kan man komme inn igjen.
bedre spiral. Jeg synes det veldig morsomt det du sier der, for at jeg synes det er så lett å se på pasientene som inne hos meg, og jeg ser jo barn og unge, og noen barn ganske så små. Og hvordan de kan, når vi snakker om symptomer, så kan du se på hele dem. De kan bli blanke i øynene, de kan bli bleike om munnen, de kan og si liksom, nå får jeg så mye symptomer når vi sitter og prater om symptomene. Og så når vi da sitter og snakker om heller noe de synes veldig gøy, så kvikner de til og friskner til og ikke kjenner på noen symptomer. Så jeg kjenner veldig godt. Samtidig så det veldig, fordi da jeg var syk, alt du prøver å ikke kjenne på symptomer. Fordi alt du vil du vil ikke være sliten, du vil ikke være kvalm, du vil ikke være uvel, men hjernen klarer jo ikke å ikke tenke på noe. Så det du hele tiden da forsøker å unngå, jo det hjernen blir ekstra interessert i. Og i tillegg så ble jeg jo lært opp til av helsevesenet av å følge med på symptomene, sånn at jeg passer på at jeg ikke gjør for mye, fordi da får jeg mer symptomer, og hvis jeg får mer symptomer, det betyr at jeg blir sykere. Og da kommer grensene mine til å bli gradvis mindre og mindre, og til slutt blir jeg liggende en pleiepasient. Og det jo med å lære hjernen min i hvert fall, å være litt ekstra årvåken for symptomer. Og det var jo noe jeg da måtte avlære litt etterpå. Ja, så nå har vi jo vært innom kognitiv atferdsterapi, som jo en behandlingstilnærming som til dels bruker disse forklaringsmodellene og gir en ny forståelse, gir noen nye erfaringer, endrer på tankemønstre, atferdsmønstre. Og så nevnte du også, Maria, at det har kommet noen nyere studier som kanskje viser enda bedre effekt, som samsvarer med det der begge har snakket om nå, om hva vi har lært om hjernen de siste årene, og hjernenettverk, og hvordan ting kan skrus av og på ganske sånn kraftfulle måter. Og vi har jo, du har jo en studie på long covid, som du har drevet nå i flere år. Vil du si litt om den? Ja, det en kjempespennende studie der vi ser på senfølger etter covid-19 hos voksne, der vi har vært så heldige å få med det og Henrik fra Mind Body Lab her ved UiO til å lage en veldig fin behandling som har til grunn de her prinsippene vi har snakket om. Og jeg må si at det har vært rørende å få være. Jeg har jo sett alle de her pasientene som vi har hatt inne. Og vi har hatt 310 voksne inne. 155 har fått den her Mind Body Reprocessing Therapy-behandlingen. Vi sitter nå og skal få publisert det her ut, og jeg gleder meg veldig til å få vist verden det her. Og det kommer vi tilbake til i en senere episode, helt garantert, hvor vi skal snakke mer om akkurat den studien og behandling som gjort. Maria, en del jo opptatt av at det finnes jo en del biomarkørfunn, altså biologiske markører, som kan tyder på at det noe galt i kroppen, og alt tilsier jo at det noe galt i kroppen med de symptomene som pasienter med ulike langvarige utmattelsestilstander har. Kan du si noe om det? Hva vet vi om hva som skjer i kroppen? Litt for å ta nesten det siste først, at jeg har enda ikke møtt en eneste pasient som sier at det her sitter bare i hodet mitt. Det absolutt kroppslige plager det snakk om for de her pasientene. Og når vi ser hva de her biomarkøriske funnene vi har da, altså vi har ingen enkelt biomarkør, bare for å ha sagt det helt tydelig. Det ingen enkelt blodprøve vi kan ta, eller test vi kan ta for å si at du har denne diagnosen. Men det man kan finne, man finner noe innenfor immunsystemet. På immunsystemet så ser det ut som om immunsystemet har vært lett aktivert over en lang periode, og det helt sånn veldig subtile funn. La oss si for eksempel det her med en økt CRP, som et av funnene man har. Det vil si at hos en frisk så har du kanskje 0,3 i CRP, mens for pasientgruppe så har du 0,4. Det langt under. Du vil ikke få det som du har CRP hvis du drar til legen din. Men at vi kan se at det litt sånn immunaktivering. Og hvis man går virkelig i dybden, så kan man se at det virker som om det henger sammen med den her autonome ubalansen som man også finner. Og hvis vi går da til den autonome ubalansen, det autonome nervesystemet det automatiske nervesystemet i kroppen vår som med på å styre stressresponsen. Og der har vi et sympatisk nervesystem som øker stressrespons, og parasympatisk som avslappningssystemet vårt. Og de her hele tiden i en balanse. Vi vet at denne pasientgruppa har en lett økt sympatikus-tonus, og en lett redusert parasympatikus-tonus. Altså de litt
stresset over lang tid. Kan jeg si et lite kommentar til akkurat det? Fordi når vi snakker om stressa, så er det mange som da tenker, åja, er jeg sånn skjør, stressa, usikker person? Men stress kan jo også være gira. Så veldig mange av de jeg treffer har jo også litt sånn som jeg selv har hatt. Jeg tenker ikke at jeg er så veldig høy på psykisk sårbarhet, eller så veldig engstelig av meg, men jeg er jo litt gira, og jeg blir jo det litt ofte. Og det er jo ganske mange av de jeg har hatt kontakt med, som er sånn typisk high achievers, som driver og skal levere og prestere på jobben, og så holder de på med ting på kvelden, og så er de med i politikken, og så har de ansvar for skoleting for barna, og de er med i det ene og det andre. Så akkurat som de har på en måte sånn for høy aktivering over tid på mange områder, uten at de har opplevd det som noe problematisk, så får du en infeksjon, blir kanskje litt sykere enn hva du kunne ha blitt hvis du hadde vært litt mer avslappet i det du blir syk, og så kommer adferdsproblemet tilbake. Hvor jeg tenker at mange av de da, det er ikke det at de blir så veldig psykisk sårbare med en gang heller da, de bare går rett tilbake og begynner å gjøre det de pleide å gjøre, og levere på jobben og på skolen og på alle, men kanskje litt tidlig, kanskje litt raskt på, og så skjønner man ikke at da må man vente litt, men man bare kjører videre til du på en måte kjører deg selv i grøfta. Så det betyr at det er noen målbare funn da, i hvert fall på gruppenivå, ikke sant? Som man ser både i nervesystemet, men også i immunsystemet. Det stemmer. Er det flere biologiske faktorer som har vært vist å spille en rolle her, eller som er påvist hos disse ulike tilstandene? Altså vi kan også se at genetikk spiller kanskje en liten rolle inn i det her, men når det kommer til funn vi har hos pasientene, så er det hovedsakelig i immunsystemet og i det autonome nervesystemet. Det er gjort mest funn. Men det er viktig å presisere at det her er ikke snakk om at du kan dra til legen, eller at de her pasientene kan dra til legen og så ta en prøve og så finne ut at ja, du har et patologisk funn her, altså et sykelig funn her. Det er marginale forskjeller det er snakk om. Og har det noen implikasjoner for behandling? Altså hvis man da har disse ulike avvikene og funnene i ulike tilstander, finnes det da noen medisiner man kan ta, eller medisinske tilnærminger man kan bruke for å bli kvitt disse plagene? Det korte svaret er nei. Det gjør det ikke. Og så kan man si at noen kan jo for eksempel, hvis du har en økt sympaticus tonus, så kan du lettere få litt mer hjertebank og få litt hurtig hjerterytme, og så kan noen føle at det hjelper ved å ta litt beta-blokker, som er en medisin. Men på gruppebasis er det nei, du har ikke noen medisiner som... Så det at det finnes biologisk avvik, det er ikke noe eksklusjonskriterier i forhold til de behandlingene vi her snakker om? Nei, det er ikke snakk om her. Når vi snakker om at det er små immunfunn i immunsystemet for eksempel, det er ikke snakk om at det her er en immunsvikt eller en autoimmun sykdom eller andre sånne sykdommer som vi leger er veldig flinke til å finne. Men enkelte kan jo ha sett studier eller overskrifter i avisene som kan hevde at nå er den biologiske årsaken funnet, eller virus har spredt seg til alle systemer i kroppen, eller... Kan du si noe om det? Nei, det er klart, det som er litt vanskelig er jo at sånn som det her, de subtile immunologiske funnene som er fin forskjell på gruppenivå. Enten så kan man dypdykke inn i akkurat, oi, her ser vi en endring. Hvis man ikke klarer, man kan jo tolke det som at det har med immunsystemet per se å gjøre. Men så vet vi fra forskning at kroppen vår henger jo sammen, immunsystemet vårt henger sammen både, altså hjernen vår kan aktivere vårt immunsystem er også styrt av det her med predikasjoner og kan læres opp på samme måte, og det blir også veldig påvirket av det her autonome nervesystemet vårt. Så man må nok heve litt blikket hvis man skal bli klokere på det her feltet, tror jeg. Du kan jo få en betinget respons etter en vaksine. Så i det du kommer inn, hvis jeg nå går og får en vaksine, så vil jeg jo få en immunaktivering når jeg får den vaksinen. Hvis jeg går tilbake til det samme stedet, i den tro at jeg får den samme vaksinen, selv om det er vann i kaninen, så vil jeg kunne få en immunaktivering bare fordi hjernen har lært. Det er jo nettopp det vi i Mindbody-podden og Mindbody Lab er opptatt av å formidle også, at den sammenkoblingen og integrasjonen mellom hjernen og resten av kroppen, den er mye, mye sterkere og mer sammensatt enn det vi har trodd til nå.
Vi innleder med å stille spørsmålet, kan man tenke seg frisk fra utbrenthet, long covid eller kronisk utmattelse? Hva vil jeg svare på det? Maria, du først. Det synes jeg er et kjempespennende og litt vanskelig spørsmål, så jeg må bare utdype det litt grann, for jeg tror mange pasienter føler at de har tenkt positivt og prøver på nye ting for å bli frisk, vil gjøre alt de kan for å bli frisk, men klarer det ikke for det. Og så er det for det sånn at vi vet at studier viser at hvis du klarer å endre hvordan du tenker rundt symptomer, så er det veldig, veldig viktig i tilfriskningsprosessen, som vi har snakket om tidligere. Men som vi også snakket om tidligere, så er det her med faktiske erfaringer kjempeviktig. Og det jeg tenker egentlig det bunner ut i, er at hjernen din, som er så viktig i det her, må vite at den ikke trenger å sende de her symptomsignalene som den gjør. Og det er ikke alltid at det holder bare å tenke noen simple tanker. Av og til må man ha erfaringer også med inn i bildet for å faktisk få oppleve en endring. Så det var det utdypende svaret. Så bra. Det var et godt svar, synes jeg. Hva med deg, Live? Hva tenker du om dette spørsmålet? Jeg vil si ja. Ja, jeg kan tenke meg frisk, men jeg må også tenke meg frisk og gjøre meg frisk. Men det er ikke det samme som at jeg har i utgangspunktet tenkt feil. Det er to forskjellige ting. Så jeg mener, og det er veldig viktig å si, at jeg opplever ikke at hverken jeg eller andre er skyld i at jeg ble syk. Jeg tenker heller ikke at det var min skyld at jeg forble syk i mange år. Jeg tenkte at jeg gjorde så godt jeg kunne, basert på den informasjonen og kunnskapen som var tilgjengelig for meg på den tiden. Og jeg vil også mene at det var mange som på en måte hjalp meg inn i problemet, men det var ikke med vilje, på en måte. Det var veldig mange som forsøkte å hjelpe meg, det var bare at hjelpen deres fungerte ikke. Og hjelpen ble kanskje også av noen en slags opprettholdende faktor, men i beste mening. Så på en måte så vil jeg jo si at jeg tenkte meg jo frisk, for jeg gjorde jo ikke noe annet. Jeg tok jo ikke noen piller eller medisiner eller noen spesielle treningsøvelser eller sånn, men jeg endret jo da min forståelse av hvordan jeg tenkte om sykdommen eller symptomene mine. Så i stedet for å tenke at det var en sykdom, en mystisk sykdom som forårsaket det, så begynte jeg å tenke at det var hjernen min som sendte feilsignaler, som gjorde at jeg plutselig ble veldig mye friere i forhold til å gjøre ting. Og da var det, nummer 1 var jo å begynne å gjøre ting på en annen måte, som ga hjernen min andre erfaringer, og som gjorde at jeg etter hvert kunne gjøre masse aktiviteter uten å få symptomer i etterkant. Så var det jeg hadde erfart, at hver gang jeg forsøkte noe tidligere, så ble det bare verre. Nå erfarte jeg at jeg enten ikke fikk de, eller hvis jeg fikk de, så lærte jeg på en måte å skru de av. Og det høres veldig rart ut å skru av på en måte sånn type forverring etter aktivitet og så videre, men det var det jeg opplevde at jeg gjorde. Ved å endre opplevelsen av symptomer. Hvis det er noen som sitter hjemme nå og strever med langvarig utmattelse, eller kjenner noen som gjør det, det vil jo være ganske mange. Det er ganske vanlige plager, og noen er mer rammet enn andre. Har dere noen tips til hvor de kan oppsøke hjelp, eller få lære mer, vite mer, lese mer? Vi har en pågående studie som man kan rekrutteres til. Det er riktig. I shownotes så vil vi lenke til den studien og mer informasjon om den, for de som er interessert i det. Ellers så kan dere jo følge med på våre nettsider, hvor vi også legger ut informasjon om studier, pågående studier og generelt ting som publiseres i populære medier. Så kan jeg også si at Nasjonal kompetansetjeneste for CFSME har en nettside som går an til å ta en titt på, hvis de har lyst. Veldig fint. Ja, Live? Det finnes behandling innen det offentlige. Det er noen som har interessert seg spesielt for dette feltet, men det er et spesialdistansefelt. Det finnes en psykiater, Bjarte Stubhaug, på Vestlandet, som har et 4-dagerskurs. Det finnes muligens også noe annen type 4-dagersbehandling i Bergen, som er offentlig tilgjengelig. Cato-senteret har for barn og unge. Kysthospitalet har for voksne. Så for de som er åpne for andre forklaringsmodeller, er motivert for å søke informasjon der, eller hjelp, så finnes det tilbud, men det er ikke så mye. Da vil jeg bare si tusen takk for følget. Tusen takk til Maria Pedersen, takk til Live Landmark, og takk til dere lytterne.